I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Jag giv att ditt ord oss lyser så att vi i mörker icke gå, men genom denna jämmerdal må vandra till din himmelssal. Amen. Vi ska stanna kort inför ett par verser hos profeten Sakarja i det 14 kapitlet och verserna 6-7, där de heliga orden lyder: Det skall ske på den dagen att ljuset blir borta. Himlens ljus skall förmörkas. Det blir en särskild dag, känd av Herren. Inte dag och inte natt, men det skall ske att när aftonen kommer blir det ljust. Det blir ljust när aftonen kommer, så står det. Och utifrån detta Herrens budskap genom profeten Sakarja ska vi strax stanna vid tre ting och uppehållas kort vid. Och med tanke på mörkret i världen så finns det ju särskild anledning att ge akt på detta ord av Gud. Det kan bli ljust även när det ser mörkt ut. Och hur ska det gå till? Ja, vi kan upprepa psalmens ord: Giv att ditt ord oss lyser så att vi i mörkret icke gå. Det första vi säger något om, det är att när aftonen, när slutet kom för det gamla förbundets tid, då ljusnade det. Allt som de gamla profetiorna syftade fram emot, det uppfylldes när han som är själva innebörden och innehållet i ljuset i det nya förbundet kom till världen. Något nytt har verkligen kommit i världen genom att Jesus Kristus kom hit ned till oss i mörkret. Det han har gjort för fallna människor är för alla i mörkret här. Det är gjort för alla. Intill dess han kom hade Herren Gud inrättat sina ordningar och förebilder. Och det skulle gälla intill dess att aftonen, slutet, kom för dem. Och Jesus, som är den klara morgonstjärnan, steg upp med det ljus som vilket verkligen kan sägas att när aftonen hade kommit för det gamla förbundet förberedelsetid, då var fullbordans tid samtidigt inne. Det andra vi ska tänka på nu i det nya förbundets tid, det är att när aftonen eller slutet kommer för en människa som länge har levt och förtröstat på sitt eget och haft många andra tröstegrunder än Jesus alena. Man har kanske haft sin förtröstan i ceremonier, i ritualer, i allt möjligt som man lägger som grund för fromheten, rättfärdigheten inför Gud. När aftonen kommer för alla dessa föreställningar, då kan det verkligen bli ljust på det personliga planet. För då kan äntligen Jesus alena stå där fram som den ende. Men just det är dårskapens predikan
som världen ser den. Men den är Guds visdom. Det synes ju inte först vara så ljust, utan snarare mörker, när den afton i livet kommer. Och den kan komma vid olika tider för olika människor, tidigt eller sent. Så blir det en afton när det egna mörkret blir tydligt. Och när det är mörkt i själen, den aftonen, då är det som det står i ett annat Herrens ord. Det är folk, den människa som vandrar i mörkret, skall se ett stort ljus. Det blir ljust när aftonen kommer. Det blir ljust genom honom som är kommen i världen för att frälsa syndare. Det tredje och sista vi ska tänka på under rubriken, det blir ljust när aftonen kommer. Det är att när det ser mörkt ut här i världen, ja, som mörkast på de många olika sätt som Guds ord vittnar om, då är Kristi återkomst nära. Det är den ljusaste dag som i världen har grytt. Det blir ljust när aftonen för världen har kommit och han kommer. Och den kommer här när mörkret i världen är stort och djupt. Välsignad är då han som kommer i Herrens namn. Han som redan nu, trots allt annat som talas emot honom, sitter på tronen, fördolt för världen, men han ska träda fram i härlighet. Det blir ljust när aftonen har kommit. Till dess, bli kvar hos oss, Herre, ty det lider mot aftonen. Amen. Innan Lars går till predikan så sjunger vi 377 i sångboken. 377. Ska vi... Den är på, tror jag. Är det inte det? Hör inte. För det är bara den röda lampan som lyser och då skulle den vara på. Ja. Ska vi fortsätta med att be? Ja, himmelske far, så tackar vi för att vi får ha ditt ord ibland oss och att detta ord är ett ljus för oss som ger oss hopp för evigheten för den som tar emot det. Och nu ber jag att du må bryta detta ditt ord för oss, slik bara du kan, Herre. Amen. Ja, jag sa det igår att vi hade ett tema, så var att de som i Gamla testamentet det talade om, så de framöver. Och de så uppover. Abraham, Bibeln poängterar det, Hebreerbrevet 11, att Abraham bodde i tält. Och det var för att han så uppover till en stad som Gud är byggmästare och skapar till, den nya himmel och nya jord. Abraham kunde bo i så mycket finare hus, jordhus. Men han valde att bo i tält. För att han visste att han det var inte här i denna världen jag ska leva. Det är bara så kort en tid. Nej, han ville vara mycket mer upptatt i tanken och i sinne och i hjärte att det är himlen.
det gjelder. Slik var det også med Moses, som vi leste i går, at han så fremover. Han så fremover til lønnen. Og så spurte vi, hvordan er det med deg? Hvordan er det med deg? Ser du fremover og oppover? Eller ser du bare på det som er her i denne verden, ditt gode her, eller det du mangler, opptatt av krigen i Ukraina, opptatt av katastrofer og nød? Ja, men det er noe som er viktigere for deg, og det er: hvor skal du tilbringe evigheten hen? For det er bare så kort en tid du og jeg skal være her i denne verden. Ja, jeg husker når jeg var gutt, så var det en taler som sa det, at trekker du en snor herifra og til sola, det ville jo være umulig da, men la oss tenke tanken. Og den tråden går videre utover i verdensrommet uten ende, så er livet ditt en centimeter på denne tråden, her på jorda. Ja, egentlig er den enda mindre, fordi at evigheten, enten i himmelen eller i et helvete, det tar aldri slutt. Derfor er det viktigste spørsmålet for et hvert menneske, det er jeg frelst? Har jeg fått del i Jesu frelsesverk? Står jeg for Gud som en som er ikledd Jesu rettferdighet? Eller er jeg bare opptatt av alt mulig annet, livet her på jord? Ja, Gud har en plan, vi nevnte på det i går, å få barn til himmelen. Det er vel litt galt å si at det er savn i himmelen, for der er jo alt fullkomment, og likevel så står det jo, som vi nevnte i går, at Gud så det, at det var ikke godt for Adam å være alene. Derfor ga han henne en kvinne. Og Adam er i Bibelen et forbilde på Jesus. Og da tenker jeg jeg skal ikke si savn, men i Guds plan og Guds råd. Og slik var det også med Isak, når mor Rebekka døde, så Abraham at Isak hadde det ikke så godt. Han måtte få seg en hustru, og så sendte han Eliezer av sted for å hente denne bruden. Og han kom tilbake Han kom tilbake og skulle hente, i hvert fall, og fikk tak i Rebekka. Og så ble livet godt for Isak. Det er billedlig. Og da også få lov å tenke og lese det i Bibelen, at Gud har i kjærlighet forutbestemt oss når han skapte oss til at vi skulle få barnekår hos han i himmelen. Og så nevnte vi det, at Guds prosjekt. Ja, nå har det gått 6000 år. Og da er det så lett å miste det av syne. 6000 år. Ja. Og enda, vi vet ikke hvor lenge, men en dag så har Jesus lovet: jeg kommer tilbake. Jeg kommer tilbake. Da er Guds prosjekt med å fylle himmelen med barn nådd sitt mål. Og da spørs det: er du blant den frelste skaren? Eller er du blant de som skal stå utenfor?
och bli kastet i den evige fortapelse. Jag har lust att minna om detta igen. Det är detta som jag har varit upptatt av för min egen del i det sista. Och därför så tar jag det fram. Gud har en plan. Ser du den? Ser du den? Han vill att du ska lära Gud och lära Jesus att känna. Hans kärlighet, hans trofasthet, hans rättfärdighet, hans helighet. Och att Jesus blir till frälse. Att du blir Guds barn och lever i detta samfunnet med ham resten av livet till enten du dör eller Jesus kommer igen. Ja. Jag vill ta med en ting till för vi läser texten. Och igår så hade jag fram mobilen och för att visa er att den kan omöjligt bli till av sig själv och det vill ju säga att jag ljuger, lyver, visst att jag säger att den har blivit till vid en explosion och så har det blivit många delar och så har det över många miljoner år så har det tillpassat sig. Det är stor lögn. Och det är enda större lögn att säga att detta fantastiska skapelse, himlens stjärnor och solsystemer och jorden och allt liv som är här, det är enda mer idioti, dumt att säga att detta är blivit till vid en tillfällighet. Och massor tillfälligheter. Bara tillfälligheter och så ändrar det med människa och hela skapelverket som är fullkomment. Ja, det är massor mer här som jag har lust att ta med, men kan inte det. Det jag vill också ta med, det är det att hur kan jag stole på eller hur kan jag veta att Bibeln är sann? Hur kan jag veta att Bibeln är sann? Hur kan jag veta att Bibelns Gud är sann? Det första jag vill säga då, det är det att det finns ingen böcker som Bibeln. Moseböckerna var i flera tusen år eneste kilde till och fortälla om skapelsen, om syndefallet och mänsklighetens historia. Moseböckerna fortäller om att Gud skulle bli människa. När Adam och Eva fallt i hagen så sa Gud att kvinnans ett, det är ju omöjligt för en kvinna har ingen ett, hon föder mannens ett. Så är det i Bibeln. Därför ser du när det står etterlister så är det männarna det står. Kvinnan bär fram mannens släkt. Och så likväl så säger Bibeln kvinnans ett. Och detta är alltså ifrån syndefallets dagar. Så skulle kvinnans ett komma, alltså Jesus skulle bli född i ett människa. Utan synd och som skulle vinna tillbaka den freden, den rättfärdigheten, den gleden, den härligheten som Adam och Eva nu hade mistet. Adam och Eva fortalte det till sina barn, de fortalte det till sina barn och de fortalte det till sina barn igen och slik gick det. Så kommer Moses. Så skriver Moses det ner. Och så kommer det många fler profetier om Jesus. Han ska födas i Betlehem. Han ska lida på ett kors och bli förlatt av Gud. Många profetier om Jesus. Och det skrives
Den siste profeten i Bibelen, Malakias, han 400 år før Kristus. Alle disse profetiene om Jesus, det har gått i oppfyllelse. Jomfru Maria blir unnfanget ved den hellige ånd og føder Jesus, føder Guds sønn i syndig kjøts lignelse, akkurat slik som Bibelen sier. Hva jeg vil med dette? Jo, jeg vil si det med dette at alle profetiene som Bibelen taler om, bare ta med det også, at når Gud taler til Abraham om velsignelsen og fremtiden, så sier Gud, Abraham, ditt folk skal være 400 år og trelle i et annet land. Men så skal jeg føre dem tilbake til Kanaans land. Og så vet vi historien. 400 år, jødene i Egypt. Gud førte dem tilbake. Det er så mange slike profetier i Bibelen som har gått i oppfyllelse, som viser at det slik Bibelen sier, slik gikk det. Jeg kan ta med det at Daniel han får lov til å se et syn, eller kongen egentlig, Nebukadneser, og så tyder David dette synet, og så taler Daniel at det er det babylonske riket, det er det persiske riket. Han sier jo ikke det, men han sier at det kom et annet rike, og det var det persiske etter han, og så skulle det greske komme, og skulle komme enda et rike, det romerske. Også i de dagene, under det fjerde riket, skulle Gud opprette sitt rike på jord. Altså ved at Jesus kom hit ned til jord, sier jo døperen Johannes, himmelens rike er kommet nær. Jeg tar med dette for å vise det at det som Bibelen sier, det går i oppfyllelse. Og det ser vi også i Nytestamentet som taler om endetiden, med krig og rykter om krig. Da skal ikke jeg påstå dette, men det står i Bibelen, i Åpenbaringsboka, om bildet som kan tale. Da tenker jo jeg på, jeg sier ikke at det er det, men kan nettet være bildet som taler? Og nettet, det har så stor makt på folk over hele jorda. Og jeg kjenner det at det er mye lettere å ta mobilen og gå på nettet enn å ta og lese i Bibelen og bøye mine knær og rope til Gud. Jeg kjenner en veldig makt, veldig tiltrekning som drar meg. Og så leser jeg, og så har jeg lett for å bli preget av det jeg leser og grepet av det jeg leser. Og så kan jeg stå i fare for å slutte å lese i Bibelen. Ja, og så dør livet. Om det ble født der inne en gang. Jeg er redd for, kan det være nettet som er dette bildet som fikk så stor makt? Og det er jo utrolig at her kunne jeg gå inn og få nyheter og få bilder fra film fra Ukraina, for å si det slik. Det er underlig. Bibelen taler om at det skal komme en tid hvor du skal ha et merke, enten på handen her eller på panna. Og har du ikke dette merket, så får du ikke hverken kjøpt eller solgt. Det skriver Johannes i Johannes' åpenbaring, cirka sånn, litt over 100. Så det er jo lenge, lenge før det skjedde, 2000 år før det skjedde. Og så har jeg fått lese fra Amerika at der har de testet dette en stund nå, hvor de legger nødvendige ting. Vi har det her bankkortet vårt, ikke sant? Og den lille chipen under huden, og så bruker du den som erstatning. Nå sier ikke jeg at det er dette, men jeg bare ser at det går imot den. Jeg ser det at
Dette som Bibelen taler om, det nå i emningen, i begynnelsen til å bli fullført. Så med dette vil jeg si det at Bibelen taler om noe. Og så går en tid, og folk forstår ikke, kunne en jomfru bli fruktsommelig da? Nei. Fornuften og forstanden? Nei. Og like fullt, så ble det oppfylt. Det gikk akkurat slik som Bibelen sier. Ja, Bibelen sier mye mer. En tredjedel av jorda skal brennes opp. En tredjedel av menneskene skal dø. Det er fremtiden. Med dyrtid og vanskeligheter, store vanskeligheter, det kommer til å gå i oppfyllelse alt sammen. Ja, bare vent. For meg så er dette veldig trostyrkende. Og for å se det at det, slik som Bibelen taler, og det Bibelen taler, det skjer. Ja, mot alle odds. Ja, jeg kan ikke bruke mer tid på det. Men jeg har lyst til å ta med det, særlig til deg, du som er ung. Det er derfor vi tror på Bibelen, fordi at det går, den taler det som er sant. Gamle testamentet er et folks historie. Det er ikke eventyr. Bibelen er en historiebok. Gamle testamentet er en historiebok hvor Gud åpenbarer seg for folket, jødene, og gjennom jødene. Og så kan vi lese om hvor stor Gud er. Førte dem ut av Egypt, eller skapelsen. Han bød, og det sto der. Han, i Egypt så tok han og frelste dem gjennom Rødehavet, gjennom ørken i 40 år, kanskje nærmere 3 millioner mennesker, pluss masse dyr, helt for et vågestykke, gjennom ørken. Gud klarte det. Inn i Kanaans land, som Gud hadde sagt, jeg skal føre dem tilbake. Det går som Bibelen sier. Hvis du ikke tror på Bibelen, så tar du feil. For Bibelen taler rett. Jeg hadde lyst til å si dette til en litt lang innledning. Jeg får holde øye med klokka. Vi skal lese to vers. Nå har jeg glemt den svenske Bibelen min. Vi får ta det på norsk. Og jeg tror det er litt lettere i dag enn i går. I Jesu navn fra Hebreerne 27 og 28. Likesom det er menneskenes lodd en gang å dø, og deretter dom. Slik skal også Kristus etter hvert offret en gang for å bortta mange synder, annen gang åpenbare seg uten synd til frelse for dem som venter på ham. Amen. Først, hvis ikke Jesus kommer igjen, så skal du dø. Du får noen år, noen av oss får, noen få får 2 år, kanskje ikke så lenge engang, noen 10 år, noen 20 år. Og det er fordi at Gud vil minne deg og meg om at du og jeg er ikke lovet å få et liv på 80 år. Nei, du må være forberedt til å dø når som helst. Og jeg har en niese, hun døde av kreft. Forstår kreft, ikke sant? Ja. 21 år gammel. Og hun sa, mamma, jeg er for ung til å dø. En gang er det din tur, og min tur. Hvordan skal det gå? For som vi nevnte i går, livet slutter ikke ved graven. Du lever videre bak døden. Først
så skal vi samles alle sammen i dødsriket, som Jesus forteller om, hvor det er et stort svelg, et stort dyp imellom, som skiller. Det ene stedet, det er forværelse til himmelen. Lazarus kom dit, og så sier, står det, han trøstes. Her på jord så led Abraham. Lazarus beklager. Han hadde full av sår, han hadde det vanskelig, og dette er et bilde på at en kristen har det vanskelig og vondt her i tiden. For jeg hører ikke til her, og jeg er annerledes i mitt hjerte, og i min lyst, og i mitt sinn, fordi jeg har fått del i frelsen. Jeg hører til i himmelen. Derfor har en kristen det så vondt og vanskelig gjennom fristelser og fall, kamp og mørke og prøvelser. Men når livet her er slutt, så kom englene og hentet Lazarus og førte han, og så med en gang så fikk han oppleve trøst og bli trøstet. Det var forværelse til himmelen. Ja. Den andre delen, det er de som ikke vil la seg frelse. Det er de som ikke vil omvende seg. Det er de som vil leve som de selv vil, og selv være herre og konge i sitt liv. Som er gjenstridige og ulydige mot Guds ord. De går til andre siden. Og der står det om denne rike mannen som levde sitt liv her på jord uten Gud. Han var rik og levde i sus og dus, hadde flott på alle måter, og mange tenkte at han er heldig. Han er heldig. Kunne gjøre som han ville. Og så døde han. Og med en gang han døde, det er veldig underlig at Bibelen sier det slik, da slo han sine øyne opp. Det er akkurat som da våkna han. I livet sitt, vi vet ikke hvor gammel han ble, men da våkna han. Akkurat som han var levd i sus og dus, uten tanke på evigheten, uten Gud. Og så sier han, jeg er i stor pine, i denne lue. Sånn opplevde han det. Og han ber om at Lazarus kan dyppe lillefingeren i vann, og komme med denne ene dråpen som henger på lillefingeren, og svale tungen hans. Og det kan jeg si, for det har jeg prøvd. Jeg hadde noe i kroppen min. Jeg måtte inn på sykehuset, og fikk ikke lov til å spise, og ikke lov til å drikke. Men så sa jeg det at jeg blir skrekkelig tørst. Og så kom sykepleieren med et glass vann. Og så en sånn ørepinne, vet dere hva det er? Altså du kan bruke til å rense ørene, ja, med bomull på. Så satt du en sånn liten pinne ned i glasset. Den kunne jeg ta, dyppe der, og gjøre sånn. Dette var forferdelig, vet du. Men da var det sånn, og tenkte jeg at liksom bare en liten dråpe hadde vært godt, ikke sant? Det viser hvor vondt, hvilken smerte denne rike mannen allerede, like etter at han døde, var kommet i. Han var kommet i forværelse for helvete. Ildsjøen som brenner med uslukkelig ild. Ja. Ja. Der var han kommet. Og vet du hva? Han fikk ingen dråpe med vann.
Han fikk ingen dråpe med han, ingen lindring. Mens Lazarus her på jord, som hadde hatt det så tungt og vanskelig, foraktet og misforstått og miskjent. For en forskjell. Han ble trøstet. Ja. Det er menneskenes lodd en gang å dø. Tenk når du skal dø. Mange vil helst ikke tenke på det. Men det er ingen som kan komme utenom hvis ikke Jesus kommer tilbake. Etter døden, når Guds plan er fullført, Jesus kommer igjen, ikke som en stakkar, slik som han var første gang, uten herlighet og uten skikkelse. David og Salomo er jo forbilder på Jesus. David var en pen, vakker, flott mann med røde roser i kinnene, sier Bibelen. Han hadde skikkelse, han var fager å se på. Det står jo det. Han er et forbilder på Jesus. Men Jesus hadde ingen slik ytre skikkelse. Og Salomo, han er også forbilde i all sin prakt. Salomo har herlighet som ingen andre konger på jorden hadde. Han er et forbilde. Og så kommer Jesus, og så er han altså et etterbilde av Salomo. Og så hadde han ingen herlighet. Ingen kunne se på Jesus at han var sønn til Gud. Jeg kan si til noen av dere her at det, nei, ingen, kanskje noen av dere eldste har husket faren min. Nei. Han døde i 2001. Det var prøv. Ja. Så er det noen som har sagt det. Jeg kan se at du er sønn til Olav Fossdal. Ja, det ligner litt nesa og ansikt og litt sånn. Ja. Jeg kan se det selv også. Noen ganger så kvekker jeg til når jeg ser i speilet, så synes jeg ser faren min. Ja. Ingen kunne se på Jesus da at han var sønn til Gud. Ingen. Likevel så var han det. Men når Jesus nå kommer igjen annen gang, så kommer han i sin store herlighet, som den herlighet han hadde fra begynnelsen av. Som kongenes konge og herrenes herre. Ja, det går ikke an å beskrive hvilken makt, myndighet og storhet Jesus kommer igjen, og alle skal se ham. Ja, det er underlig. Det blir litt av en dag. Da er det dom. Da er det dom. Ordet dom på grunnteksten på gresk, det betyr egentlig å skille ut. Sikte, vet ikke om det er kjent i Sverige. Sikte, ja. Bedømme, vurdere, akkurat slik som de gjør med epler for eksempel. Du høster epler på høsten, og så vurderer du epler. Den skal jeg selge, den må jeg kaste. Slik skal det på dommens dag, så skal også menneskene vurderes. Gud skal også felle en dom over oss som går på enten frifinnelse eller funnet skyldig. Og vi skal lese om dette i Åpenbaringsboka i kapittel 20. Skal du høre om denne dagen. For denne dagen skal du og jeg og alle mennesker fra Adam og til det siste mennesket som blir født på jord, alle skal vi oppleve denne dagen. Selv om det kan synes fjernt og utrolig, ja, så skal dette skje en gang. Og hør. Og jeg så, skriver Johannes, en stor hvit trone, og ham som satt på den, og for hans åsyn vek jorden og himmelen bort, og ble
ikke funnet mer. Ikke det underlig? Denne jorda og stjernehimmelen som vi ser, som forskerne, de sier nå at de tror at det er ingen ende ute i verdensrommet. Og så plutselig, i et nu, så skal alt være borte. Og så skal det bli en ny himmel og en ny jord. Gjort nytt. Ja. Og jeg så de døde. Tenk det du. De døde. Små og store. Stå for Gud. Tenk det. Tenk det at du en gang skal stå for Gud, og Gud skal sitte på sin kongetrone. Han som er så stor at han bruker jorden som en fotskammel, står det. Vi leser videre. Og bøker ble åpnet, og en annen bok ble åpnet. Og de døde ble dømt etter det som var skrevet i bøkene. Og hør hva som står. Etter sine gjerninger. Hørte du det? Gud skal altså vurdere ditt liv utifra dine gjerninger, fra det livet du har levd. Og havet ga tilbake de døde som var i det, og døden og dødsriket gav tilbake de døde som var i dem, og de ble dømt, vurdert. Enhver efter sine gjerninger. Og døden og dødsriket ble kastet i ildsjøen, altså i helvete. Dette er en annen død, ildsjøen. Og hvis noen ikke fantes oppskrevet i livsens bok, da ble han kastet i ildsjøen. Dette er fremtiden. Dette er fremtiden. Du kan fornekte det. Du bruker bry deg om det. Men en dag så skal du stå for Guds trone. Vi leste at de ble dømt etter sine gjerninger. Gud har altså en bok i himmelen hvor det står navnet på alle menneskene. Der fører Gud inn alt i livet ditt. Alle dine tanker, alle dine lyster, alle dine ord, alle dine forsømmelser, alle dine overtredelser, for Gud han er så nøye at alt som dette skal føre, denne rettssaken skal føres på rett vis. Og det står i Matteus at ikke et kaldt glass vann skal være glemt på den dagen. Ja, ikke et unyttig ord som du har talt skal være glemt eller utelatt den dagen. Så fullstendig er Guds oppgjør. Og så fullstendig kontroll har Gud på deg og meg og vårt liv. At han ser alt, og at han vet om alt, og han skriver det ned og glemmer ikke. Det står der. Er du ulydig og uvillig mot far og mor, så skriver Gud det ned i boka. Lyver du, så skriver Gud det ned i boka. Og vi kan nevne ting på ting. Er du egoist, tenker på deg selv. Er du doven, Gud skriver det ned. For den som er god, han er ikke doven. Den som er god, han er ikke egoist. Den som er god, lyver ikke. Nei. Tenk det.
Altså, så stor Gud er Gud at han har så kontroll på oss. Det står i Hebreerbrevet et annet kapittel her. Vi skal ta og lese av det. Det står... Nei, det var feil. Ja, det står det at alt er nakent og bart for hans øyne som vi har å gjøre med. Vet du, vi er flinke til å komme med litt unnskyldning hvis vi har forgått oss. Vi er flinke til å bortforklare litt hvis ikke vi vil si hele sannheten akkurat slik som sannheten er. For eksempel, hvis noen spør meg, du Lars, kan du hjelpe meg i morgen? Og vet du hva? Da vil jeg gjerne vite hva jeg skal hjelpe med. Og vet du hvorfor? Vet du hvorfor? Jeg vil vite. Jeg vil vite det, for jeg vil høre om at har jeg lyst til det, eller har jeg ikke lyst til det? For hvis jeg skal liksom være med på en grisejobb, ikke, jeg tenker ikke på gris, men en sånn skittjobb, være med på skittjobb, så kjenner jeg at nei, det har jeg ikke lyst til, ikke sant? Og så, hvis jeg får høre at det er en skittjobb, og du, jeg skulle besøkt mora mi eller faren min, eller gjort noe annet i morgen, ikke sant? Så slipper jeg. Så ser Gud at det, Lars vil ikke. Han vil ikke. Han er egoist og tenker på seg selv. Så skriver Gud ned i boka. Alt er nakent og bart. Tankelivet ditt, lystene dine, driftene dine, sinnet ditt, forsømmelsene dine av å gjøre det gode, og overtredelsene. Alt. Gud skuer og gjennomskuer det hele. Ja, så har Gud en bok til. Her har vi to bøker. Vi kan kalle det Gjerningens bok, og så kan vi kalle det den andre boka vi hørte om her, Livets bok. I denne boka her, der har Gud da skrevet ned navnet på alle de sanne kristne. Ikke de falske kristne, ikke de døde kristne, ikke de bekjennende kristne, men de som er sanne kristne, som er barn av Gud i hjertet. Ja, og som lever i samfunn med han, så har han alle navnet på alle her i livets bok. Vel, så roper Gud opp et menneske. Skal vi si Petter? Ingen heter Petter her, ikke sant? Nei. Ja, Petter, han brydde seg ikke om Gud. Han levde sånn som han ville. Og Gud slår opp navnet på Petter da. Kanskje vi skulle begynt med Adam, men det får bli Petter nå da. Ja, og så leser Gud opp. Vet du, det her er litt... Vi kjenner at fornuften vår bikker litt imot. Men se på skaperverket, hvor stor og mektig Gud er. Og tenk at Gud har en så orden til og med ned i atomene, som vi nevnte i går. Og jeg lærte på skolen at det var udelelig, derfor heter det atom, ikke sant? Og så var det ikke så lenge etterpå, så lærte vi at det var nøytroner og protoner. Og så er det en sånn orden inni der uten like. Ja, sånn er Gud. Ikke problem for Gud. Holde regnskap og rettsak med deg og meg. Ja, Petter, han har ljugd. Han har vært ulydig. Han har ikke elsket Gud. Ikke elsket sine medmennesker. Og så leser Gud synd på synd på synd på synd på synd. Ja, så tar Gud opp. Da har denne boka her en vitnebok, ikke sant? Og så tar Gud den andre boka, slår opp på Petter. Petter, nei, står ikke her. Denne boka er også et vitne for Gud.
Og begge disse to bøkenes vitnesbyrd taler at Petter forkastet Guds ord og frelse. Hvis noen ikke fantes oppskrevet i livsens bok, ble han kastet i ildsjøen. Det er forferdelig. Ja, det er forferdelig. Vi hører om krigen i Ukraina. Det er forferdelig, ja. Men det er ingenting. Den smerte og lidelse som er i Ukraina i dag, eller hvor det måtte være, var Libya eller Syria eller hvor, som mennesker kan oppleve, ja, det er ingenting imot det å gå evig fortapt. Mot det å bli kastet i ildsjøen som ikke slukner. Ja, det er alvor. Og så er det ingen utgang herifra. Det er umulig å komme ut. Ja, så er spørsmålet, skal du ende der? Skal du ende der? Eller kanskje skal vi si Cornelius. Ja, han har levd som bekjennende kristen. Men han har ikke tatt det så nøye i livet sitt. Men han har vært trofast på møter og bedehus og vitnet og kanskje preka også. Og så leser Gud opp. Cornelius, ja, han har løyet. Han har vært egoist. Han har vært sur. Og så fortsetter Gud å lese. Så slår han opp i denne, ja, nå tok jeg feil bok, slår opp i andre boka, og der står heller ikke navnet. Nei. Fordi at det å ha en kristen bekjennelse, det frelser ingen. Å gå på møter frelser ingen. Å lese i Bibelen frelser ingen. Nei. Han også forkastet frelsen. Han prøvde også å ha ett bein, som vi sa før, ett bein på himmelveien, ett bein blant Guds folk, og det andre beinet i verden, blant verdens mennesker. Og når ikke navnet stod skrevet i livsens bok, så ble han også kastet i den evige fortapelse. Forferdelig. Så er det en som er kristen. Det er Anton. Gud slår opp boka. Anton, han ble det alvor for når han var menneske. Han fikk se det at, og oppleve det at han var ikke god nok for himmelen. Han kjente en onde lyst i hjertet sitt. Han klarte ikke å elske Gud og sin neste som seg selv. Han klarte ikke å være fullkommen. Han kom i nød. Han gikk fortapt. Jeg er stengt ute fra himmelen, tenkte han. Sånn som jeg er. Jeg klarer jo ikke å forbedre meg og bli annerledes. Så fikk han høre evangeliet. Fikk han høre om Jesus. Og dette ordet om Jesus, om han som døde for Cornelius sine synder, Anton sine synder, dette ordet gav han trøst i hjertet. Troen kommer av å høre, og høre ord om Kristus. Han fant Guds ord, og han åt det. Og han tok imot det, og det ble trøsten for han, og det ble livet for han, og det ble gleden hans. Tenk at jeg får være Guds barn, jeg som er en synder, helt igjennom. Og så levde han i samfunnet med Herren, gjennom ordet og bønnen. Ja, ikke noe prestasjon. Han måtte erkjenne, jeg er en synder, Gud, vær meg nådig. Men bønnen ble hørt i himmelen, akkurat som fortolleren.
Og når Gud nå skal kalle fram Anton og slår opp på Anton i Gjerningens bok, og så skal Gud lese, og så leser Gud, og så leser han. Det er ikke en eneste synd som står der. Ikke en eneste synd. Ikke en eneste misgjerning. Ikke en eneste ond lyst. Ikke et eneste ondt ord. Ingenting. Det står bare at han har gjort godt. Hva? Hva sier Anton? Jeg har jo vært ond. Jeg var jo en synder. Og så leser Gud mange gode gjerninger. Og dere husker fra Matteus, ikke sant? Så skal han si til disse på høyre siden, kom hit, dere velsignede. For jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere besøkte meg. Jeg var fattig, og så videre. Og sa de, når har vi gjort det? Jo, sa Jesus, det de har gjort imot en av disse mine minste, det har de gjort imot meg. For å si dette veldig kort, disse gode gjerningene, det er gjerninger som er virket ved den hellige ånd. Vel, det blander alltid, fordi jeg fremdeles har gamle Adam, så blandes alltid kjødet og smitter dette, men Gud ser det at det her er det god frukt, selv om synden er der. Gud er i stand til å skille. Og så vitner denne gjerningens bok at Anton bar god frukt. Og han kunne ikke bære god frukt uten å ha del i evangeliet, uten å leve sammen med Jesus. Og så tar Gud den andre boka, livets bok, så slår han opp. Jo, der står Anton. Og så vitner både gjerningenes bok og livsens bok om at Anton lot seg frelse og levde i frelsen i sitt liv. Han får lov til å gå inn til Guds hvile. Så nå er spørsmålet, hvem av disse to, eller nå har jeg nevnt flere da, men hvordan skal det gå med deg? Hvor lever du hen? Lever du, er du født på ny? Er du født på ny? Har du gått gjennom den trange porten og kommet inn på den smale veien som fører til livet? Og dette som vi mener med denne trange porten, det er det at jeg kommer ikke gjennom. Porten er for trang. Egentlig er det jeg som er for stor. Jeg, i min begynnelse, når jeg begynte å reise som predikant, så reiste over hele landet i Norge. Og til begynnelse hadde jeg koffert, men det fant jeg fort ut at det var, kunne jeg ikke bruke. Så jeg kjøpte meg en stor ryggsekk, 120 liter. Ja. Man tenker hvor mye jeg fikk med meg. Men når jeg skulle inn på toget, så hadde jeg store problemer med ryggsekken på ryggen. Vi ble for store. Vi ble for store. Så jeg måtte prøve å vri meg på alle mulige måter. Det enkleste var å ta av meg ryggsekken og løfte den foran meg og få den inn. Nye togene også er vel litt større dører. Da går det i sand, ikke sant? Men det var et bilde. Det er ingen syndere som kommer inn i himmelen. Det er ingen som farer med stygghet som kommer inn i himmelen. Intet urent kommer inn i himmelen. Du og jeg er så store. Ja. Og store kommer ikke inn i himmelen. For om store kom inn i himmelen, så ville den og de store si, jeg klarte det. Jeg klarte å være en kristen. Jeg klarte å bli frelst. Jeg klarte å komme til himmelen. Men sånn er det ingen av i himmelen som klarer det.
Det er underlig. Derfor, når Gud skal frelse en synder, vet du hva det første som skjer da? Det første som skjer, det at du får problemer med syndene dine. Det det første. Du blir klar over syndene i livet ditt. I hjertet ditt, tankene. Ikke alle, men noen synder. Og disse syndene minner Gud om stadig vekk. Og de står der og stenger veien for himmelen for deg. Og du prøver å omvende deg. Du roper til Gud om å få kraft. Og du strever og du strir for å bli et bedre menneske. Og i stedet for å bli et bedre menneske, så går du feil vei. Ja, og du ser at dette går ikke for meg. Dette går ikke for meg. Samme hva jeg strever, og egentlig så har jeg ikke viljen heller til det. Forferdelig. Da blir det nødrop i hjertet. Og der det blir nød i hjertet, da ser du, da blir hjertet mottakelig for Jesus. Ja. Og når et slikt hjerte får høre evangeliet om stedfortrederen, om han som er død for alle mine synder, og alt det som gikk meg imot, og det er mange ting, det tok han bort i det han naglet etter korset. Og så har han levd et fullkomment liv, fra vogge til grav. Og denne sin seier, sin rettferdighet, den får jeg. Den blir min ved troen på han. Om jeg får lov til å tro dette, ja, da ser jeg det at jeg er frelst bare av nåde. Det er underlig. Det er veldig underlig. Av bare nåde. Frelst for Jesus skyld. Og når slike kommer til himmelen, så vil de si, Jesus klarte det. Så det er Jesus som blir stor og den store. Har du blitt frelst? Og om du en gang ble frelst, lever du i denne frelsen i dag? Gjør du det? Lever du i denne frelsen i dag? Lever du i denne enfoldige troskapen mot Jesus? At han er din frelser. Han er din Herre. Ja, det er han du lever for. Det er Herren. Du har blitt Guds barn. Guds barn jeg er. Det var en sang som heter det i Norge. Sakes, ja. Vi leste fra Hebreerne, og der sto det at når Jesus kommer igjen en annen gang, så var det dom, og så er det, skal du høre, så kommer han til for annen gang åpenbaret seg til frelse for de som venter på ham. Det er noen som venter. Jeg har vel sagt det kanskje før her. Min far var jo predikant og mye borte og ute reiste. Og så visste vi at til fredagen eller en dag så kommer han hjem. Og han kom hjem med firebussen, kalte vi det. Han gikk 4:05 fra Tønsberg og så forbi hjemme. Og jeg husker det enda, spesielt en gang. Jeg hadde besøk av flere gutter. Vi sparket fotball på tomta, grassplen ved huset vårt. Og så gikk veien like forbi, og så var det en sånn bakke opp. Så hørte vi bussen, det var i gamle dager det her, ikke sant? Så vi hørte bussen gira ned, og bussen brumma litt mer. Så vi hørte det at nå kommer den, bussen. Men på denne tida så var det også så mye folk at det kom 3 busser. Og det var ikke godt å vite hvem han kom med. Så hørte vi, nå kommer en buss.
Og hvis du hadde stått og sett, vært vidne til dette her, så hadde du sett at det var noen som sluttet å sparke fotball. Og det var søstrene mine og meg. Mens de andre, de prøvde å sparke videre. Men så ble det ikke noe mer. Og så kom bussen, og bussen kjørte forbi. Nei, det var ikke, han var ikke med her. Og så, ikke så lenge etterpå, så kom andre bussen. Og da stoppet vi, begynte å sparke igjen, og da stoppet vi å sparke, vi tre. Og det stoppet jo for de andre også. Og så vi bussen stoppet. Og vi kunne ikke se pappa, men det var noen naboer som kom og gikk av, og bussen kjørte videre. Ja, nå var det stor spenning. Har han rukket den siste bussen? Ja, så begynte vi å sparke igjen. Og så hørte vi den tredje bussen kom. Og så stoppet vi tre igjen. Og de andre også. Det ble stopp. Og så så vi, og busstoppet var like på nedsiden av innkjørselet til huset. Så vi så inn gjennom vinduene i bussen, og der så vi pappa. Og hadde du stått der da og sett, så hadde du sett tre barn sammen med flere andre. Jeg husker ikke hvor mange vi var, men vi var noen del andre. Så hadde du sett tre av disse barna, de sprang i full fart ned mot veien og mot bussen. Og det kom en mann ut av bussen, og barna hivde seg om mannen. Hvorfor? Det var barnet som lengta til far. Ja, sånn er barnekåret. Sånn er å være Guds barn. Det er å lengte etter Gud. Lengte etter Jesus. Å være sammen med ham. Vel, jeg har et kjød, skal ikke underslå det. Jeg har et kjød. Men likevel, det er noe her inni meg som har en trang og en lyst. Det er far. Ja, de andre barna var ikke barn av far. De hadde en annen far. Eller andre fedre. Derfor ble de stående. Og så er spørsmålet, hvem er din far? Ja. Hvem er din far? Da skal jeg bare, jeg ser klokka åt alt for fort i kveld igjen, men jeg har lyst til å ta med noe her. Vet du, jeg vet ikke om dere kjenner meg igjen fra i går kveld og i dag. Jeg har tatt på meg en litt finere skjorte og ny, og en annen, ikke ny, men en annen vest. Og jeg har gredd håret. Og særlig krøllene her oppe for å få dem på plass. Ja, det er litt skrøpelig bilde. Men vet du hva? Du som er en kristen, og som lever i evangeliet og på evangeliet, en dag skal du bli forvandlet når Jesus kommer igjen. Adam og Eva, som var skapt rettferdige, når syndefallet skjedde, så ble Adam og Eva forvandlet til syndere med et ondt hjerte. Når Jesus kommer igjen en annen gang, da skal alle de sanne kristne forvandles fra å være syndere i seg selv, til å bli helt lik Jesus. Dette dødelige ikledd udødelighet, dette forgjengelige ikledd uforgjengelighet. Jeg skal bli lik ham, og være lik ham i en evighet som aldri tar slutt. Ja, for en fremtid, for en kristen, for en fremtid. Hvordan er det med deg? Hva gjør du med Guds ord? Bøyer du deg for det? Til vekkelse? Til omvendelse? Til frelse? Til å leve et hellig liv? Leve for han som har frelst deg?
Eller er det denne verden og disse ting som denne verden har, som du lever for? Ja, da blir du stående utenfor himmelen. Da skal du kastes i den evige ildsjø, hvor ilden aldri slukner. Nå er det nådetid. Nå er det nådetid. Ja, søke Gud. Det er det viktigste du kan gjøre, og det viktigste du kan gjøre hver dag, det er å ta tid til å lese Bibelen, det er å bøye dine knær og be og rope til Gud. Det er det viktigste. Og forsømmer du ordet, så om du en gang blir en kristen, så dør du ut i hjertet. Og så sitter det bare igjen i munn og hodet. Og i det ytre, men i hjertet er det dødt. Hvordan skal det gå med deg? Gud har en plan. Han vil det skal bli til frelse for alle. Alle. Ja. De aller fleste bryr seg ikke. Og så går de fortapt. Må ikke det være din situasjon? Nei. Søk Gud i ordet. Bekjenn din synd og vend om ifra synden og lev etter Guds ord. Så skal denne boka her gjøre deg vis til frelse ved troen på Jesus. Og du skal juble av fryd. Han er min, og jeg er hans. Og en dag skal du synge Lammets og Moses sang i himmelen. Ja, hvordan skal det gå med deg? Amen.